Da er vi på Kjørbu, og starten han er her. Omtrentlig ved det her han skiltet her. Så er det langs fortauet. Så får vi se hvor det her går. Da har syklet 5 kilometer oppover, rett ved siden av monterer en plass her. Her blir det et rødt merke i asfalten som han Håkon skal male på. Så dere får springe hit der det er en pil som viser snu. Og så er det bare 5 kilometer tilbake, og da er det nedoverbakke. Ja, og der var vi i mål, etter 10 kilometer pluss, avhengig av hvor Håkon satt streken der oppe.
Og så regner jeg med at den beste vinner. Så lykke til! Vi får få en kommentar fra Multikonsult her. Ja, det var en... håper dere har mindre motvind opp enn det vi hadde, og så må jeg mer vind ned enn det vi hadde. Vi får opp og snur. Ja, får opp og snur, mann. Ja, ok. Ja. Bra.